Für alle hier, die den Regenbogen auch im Dunkel sehen und die Wahrheit im Verborgenen liegt. Für alle hier, die die ungesagte Worte verstehen. Für alle hier sing ich ein Lied. Hello, my name is Sean Connery and I'm listening to Radio Reception. But of course you are. Dette Radio Reception. I det hele tatt jo resepsjonen stedet. Radio Reception på P3. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter, the landlord's daughter. Velkommen til The Mouse and the Donkey. Her er radioresepsjonen, vi sitter på den lokale puben med på stripa. Oi, sånn. Litt mye sider. Ja, nå snakker vi munnen på hverandre, det trenger vi ikke. Vi gjør alt her. Vi roper og skroller og høyer. Ja, vi vel litt for pusset til klokka bare 10 minutter over ett. Ja, vi gjør dette fordi det fredag. The landlord's daughter. The landlord's daughter. Og datteren til landlorden helt flott skue. Hun bare 17 år, men allikevel en moden kvinne. Ja, ja, skal vi ta vekk den? Sånn. Fint, det fredag her I radioresepsjonen, og det betyr fest og moro. Ja. Ja, og det betyr at det den store one-liner-dagen I dag. Og det betyr at det betyr også at dere lyttere kan sende inn små morsomme one-liners til oss. Det jo en av de mest folkelige typer humor som eksisterer I verden. Kan du si kort hva en one-liner Bjørte Paul Kjøstheim? Ja, en one-liner det vel en veldig kort vits, bestående kanskje av en litt lang linje. To setninger. Først et lite sånn oppspark som setter historien, og så punchline helt til slutt da. Sluttpoenget. Ja, du en slags professor I one-liners, du ikke det? Blitt etter hvert? Jo, jeg sier takk for det hvis ja. Du syns det. Ja, doktor one-liner. Ja. Ja. Ja, velkommen skal du også være. Tusen takk. Til dette lettbeinte underholdningsprogrammet som går hver dag her på P3. Og du snakket litt til lytterne kanskje? Ja, snakket til lytterne. Ja, ok. Ja, ja. Velkommen til lytterne også, selvfølgelig. Og så vi da Tore Sagen. Den ja, Brille-Jesus, hen så lenge. Hei. Står bra til? Ja, det ser kjempebra til. Ja, det ser flott ut. Og ja. Vi så friske og opplagt her I dag. Vi hadde fest her på NRK I går. Ja. Vi kan snakke litt mer om det senere. Men du ser veldig knæsj ut I dag, Steinar Sagen. Du har på deg en svart lekker skjorte. Svart får kroppen min til å se litt mindre ut, har jeg funnet ut. Ja. Du trenger tent. Vel egentlig ikke å se lavere ut? Nei, jeg ser bare smalere ut. Smalere ut, ja. Ja. Så det derfor jeg bruker svart I dag For ja, dere vet sikkert hvorfor Må du så må du ja. Men det trivelig å ha dere her 1987 kodord og resepsjon hvis du har en one-liner Mange har sendt inn til oss allerede Og det setter vi selvfølgelig kjempestor pris på Fortsett med det, 1987 kodord og resepsjon Eller rrkrøllalfa.nrk.no Sitter du og klør deg I skjegget? Jeg har klart meg litt I skjegget Akkurat Få høre Hva du skulle si? Jeg skal bare si at det som gledelig å se av de one-linerne vi allerede har fått inn, det at det mange som virkelig prøver å skrive one-linere ut fra eget bryst, hjerte. Det så mange kreative lyttere vi har. Ja. Ja. Det ikke alle som like flinke, men Nei. Drit noe I det. Stå på. Forsøk. Ja. Vi begynte med Sister Sisters, I Don't Feel Like Dancing. Og nå det Dumb Dumb Boys. Ja. Det noen link der? Kan vi finne på en link? Nei. Det musikk, begge deler I hvert fall. Ja, det. Og det popmusikk, og de begge hits. Ja. Radioresepsjonen frem til klokka blir to, og dette da altså Splitterpine, Damn Damn Boy. Radioresepsjonen. Splitterpine var det Dumb Dumb Boys fra den gangen de var unge, og virile og potente. Ja, flott sang. Hvilket album den fra igjen? Heter Splitterpine, kanskje? Ja, jeg tror kanskje det gjør det, ja. Jeg glemte nå at ikke vi et rent musikkprogram. Jeg tenkte vi hadde noen fakta om Dumb Dumb Boys, så kunne vi snakke og si forskjellige fun facts om de, men det tror jeg ikke vi kan. Jeg har noen få ting. Jeg har noen få ting. Ok, ja. Kjør på. Vokalisten heter Preple Humb. Ja, men det må være en litt... Låtskriveren heter Kjartan Kristiansen. Ja, dette ikke bra. Trommeslageren heter Sola. Men det så spesielt med den sangen som vi hørte her nå, det at det omtrent ingen I Dumb Dumb Boys som spiller på den sangen der. Det også litt forkjent. Eller litt forkjent, ja. Ja. Men hva som spilte I stedet, ja? Det jo en Preple som synger, men jeg tror det Torstein Flakne som spiller gitar, og så det Kjetil Bjerkestrand som...
spiller keyboard og har programmert alle. Jeg har en ting til også. Gjør på! At Prepper the Home kommer enklere til Trondheim, men han synger på Oslo-dialekt. Det ikke sånn. Så kjent. Men Prepper, hva slags navn? Er det et jødisk navn? Humb? Ja, jeg var fra Humb-slekten. Hele Humb-slekten. All night long! All night! All night! All night! All night long! All night! All night! All night! All night long! All night! All night! All night! Det var koselig. Ja, det var kjekt. Det var koselig. Det var hyggelig, ja. Får også endorfinene til å virkelig bruse litt inn i kroppen. Vet du, jeg føler at østrogenet begynner å flytte i kroppen min, ja. Du har ikke så mye østrogen, Tore. Jeg har en del østrogen, ja. Gratulerer med det. Takk for det. Det flyter i hvert fall rundt omkring det. Det, det er selvfølgelig helt på sin plass å spørre hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene her i denne redaksjonen, og vi kan jo begynne med Tore Emanuel-sagen. Ja, det spiller vel egentlig ikke noen rolle hvem man begynner med, for vi har vel gjort omtrent akkurat det samme. I går var det den store fagdagen her i NRK, og da var det foredrag for de ansatte fra inn- og utland, amerikanere, folk fra Al Jazeera, forskjellige ting. Mye input man kunne få da fra forskjellige fagmiljøer rundt omkring i verden. Ja, hva gjorde vi? Vi underholdte på showet i etterkant for å vise hvor utrolig underholdende vi kan være. Vi hadde et foredrag, eller jeg hadde et foredrag om... Vi hadde vel et foredrag sammen. Ja, dere var der, og jeg ledet foredraget da, kan vi si. Okay. Om stive brystvorter, vi er jo eksperter på det her i redaksjonen. Ja. Og det gikk kjempebra. Ja. Etterpå var det fest. Og vi spilte jo en sang også. Ja, vi spilte More Than Words med det populære rockorkestret, Extreme. Det var den sangen vi kan. Ja, det er den sangen vi kan. Og det, alle synes det var et fantastisk opptreden, alle i NRK. Det er moro. Det er moro når Bernande kommer bort og liksom tar deg i hånda og sier «Steiner, dette her var et stor opplevelse for meg som kringkastingssjef, og jeg stolt, og jeg trodde det bare var Nytt på Nytt og Skavlan som jobber her i NRK. Men det er så mange kreative og flinke folk her». Men gjorde han det? Nei, men det er sånn den følelsen jeg fikk. Ja. At han kunne ha kommet bort, som sagt. Han burde ha kommet bort. Han burde ha kommet bort, ja. Men det var veldig gøy, og etterpå var det fest. Og det var da cirka 1000 NRK-medarbeidere pærefulle i bakgården her på NRK. Det var et syn, rett og slett. Man hadde klart rett og slett å røyke alle NRK-medarbeiderne ut av hullene sine nede i kjelleren her, så de kunne ut og kose seg og lære litt, og ha det moro. Men så i dag tidlig så skjedde det noe som jeg synes nesten toppet, den festen, og det var Tore fortalte meg om en sang som du har skrevet i din ungdom, Steinar. Så jeg visste ikke du hadde skrevet en sang som heter Fantasi. Så sang Tore den for meg. Åh, det er en ganske fin sang. Er dette litt off-topic? Eller? Det kanskje, jeg synes at det på sin plass. Det handler jo om hva jeg har opplevd de siste døgnene. Ja, det gjør det. Ja. Og det rare var at når Tore sang den for meg, så jeg deg i bakgrunnen. Du ble sprutrød. Ja, for den var så ærlig, den teksten. Ja. Den er så ærlig. Ja, jeg... Hvorfor skrev du den sangen, Steiner? Hva vil du referere til den? Jeg ville ikke Bjørte så mye å snakke om det. Hvordan var den da, Bjørte? Nei, jeg husker ikke. Jeg vil gjerne at Tore skal synge den for meg en gang til. Og for dere som hører på. Ja. Vi lovet deg en aldri så liten fantasi. Vi håper at vi fikk deg litt grann på gli. Ja. Trenger ikke å synge så mye mer. Jo, syng litt til. Syng. Nei, vi trenger ikke. Jo. Nå er det slutt. Selv om vi ikke helt tror det selv, så håper vi det ble en uforglemmelig kveld. Ja. Ok, hvis jeg kan si det bare til... Fantasier er drømmer som lever i sinn. Nei, nei. Du er min, er du sikker på at jeg har skrevet det? Og jeg er din. Gutter, altså dette her, jeg var en ung og hva skal jeg si, ufaglært revytekstforfatter, og måtte ha en avslutningssang til revyen som jeg holdt på å skrive da, og da ble det denne sangen, som vi kalte Fantasi. Var det før ironi kom til mitt hjem? Rett før ironien kom hjem i ditt hjemstand. Det kan godt hende det. Ja, men så fint at vi opplevde litt av hvert da. Ja. Jeg merker at jeg... porene mine åpner seg, og jeg blir sprutrød nok en gang. Du perspirerer veldig godt i leppepartiet, altså. Takk for det. Jeg bare tar noen beroligende tabletter. Fantasi. Nei, det er ikke sånn. Ja, Lily Allen skal vi høre også. Dette er Smile her i radioresepsjonen. Det er litt så fantasiaktig. Merker at jeg skal grave frem litt groms fra deres liv også, sånn at vi kan virkelig... Ta det opp og få det fram i lyset, sånn at lytterne våre kan få vite hvem vi egentlig er. Mer om dette senere. Kanskje ikke i dag, men en annen gang. Dette er Lili Alna. Ha det. Ha det. Du hører på radioresepsjonen på P3. Ja, hallo, det er Tore.
Hallo, Tore. Det er søstra di som ringer. Hei, Trude. Hallo. Hei. Ja, det noe nytt? Å ja, kan du tro. Ja. Nei, altså, tyrkeren sitter og klør seg på puddingen, da, som vanlig. Mm. Han under etterforskning nå, da, hørte du det? Det, hva da? Ja, av mattilsynet. Åja. Han tror det sabotasje selv, da, at en eller annen kebabfyr har vært inne i vogna med en halv kilo rottedritt og strødd utover vogna hans. Åja, det rart, da. Så det. Han vil jo knulle meg hele tiden, da, men jeg orker ikke, jeg tror jeg. Jeg jobber jo 15% på Babyland. Ja, ikke sant. Når jeg er ferdig på jobb, så er jeg helt skutt, ja, altså. Ja. Ja, så nå sitter han og griner og ser på Dr. Phil, mens han koser seg med kebaben, hvis du skjønner hva jeg mener. Så alt er jo det normale i Sagen Døner-residensen, skjønner jeg? Å ja! Ja. Faen, jeg har blitt så oppblåst i det siste, jeg, Tore. Har du det? Jeg prøvde å ta Nyko og Gud, vet du hva, men det hjelper faen ikke, altså. Det er faen meg som jeg har en medisinball i magen som vi ut. Du er ikke gravid igjen, da, eller? Å ja, hadde vært midt i blinken det nå, herregud. Ja. Mensen er jo uregelmessig som bare faen, da. Kanskje ikke er mensen, kanskje det bare er blødninger fra underlivet, jeg tar faen, jeg. Jeg ikke så jævla flink til å ta disse p-pillene, jeg, Tore. Nei. Det blir sporadisk. Nei, ikke sant. Ja. Da har jeg kanskje dratt meg en liten større ung igjen, da, Tore. Herregud. Ja. Det hadde jo vært koselig å bli onkel, da. Å, ja. Hvis jeg blir gravid nå, skal du faen meg få ungen av meg, Tore. Men, jeg kan ikke ha en liten krabbat krabben rundt beina på meg. Nei. Oi. Nå ble jeg litt grann surret, jeg, Tore. Gjør du det? Mistet litt blod nå, skjønner du. Har du det? Mm. Har begynt med selvskading igjen, jeg da, vet du. Efter. Ja, da. Så har jeg tatt et brett med piler også. Ja, skal jeg komme opp en tur, eller går det bra med deg? Slapp av, Tore. Du kjenner meg, gjør du ikke det? Det er bare et rop om hjelp allikevel. Ja, ikke sant. Tar en drosje ned til legevakta, ut og lapper meg sammen, og så stikker jeg noen bunnpris og handler inn taco på veien hjem. Ja. Du kommer bort og spiser med meg og ømmer deg, da. Ja, kanskje det er mulig jeg skal ut med noen kompis i dag. Faen, Tore, vi har leid lange, flate baller igjen, da. Det er så morsom den filmen, da, Tore. Oi, nå er jeg skikkelig surrete. Ja, jeg har sett den, ja, da. Faen, Tore, nå er drosje her. Jeg får stikke. Ømmer, stikk deg på drosje! Og tenk om det sviner i på teppet! Ha da, Tore. Ha da, Trude. Bra i deg, vet du. Bra i deg, jo. Hei, hei. Ha det. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! CC Cowboys var det med Kom igjen! Her i radioresepsjonen. Og kanskje, hvis vi bruker helgen til noe fornuftig, så kan vi leve litt av det vi dyrker selv. Mm. Det kan jo hende. Det var spennende. Ja, ja, ja. Men ja, det er viktig at han poengterer at man kan leve litt av det, for det er vanskelig å være helt selvforsynt. Ja, det gjorde man jo i gamle dager. Ja, men de hadde naturalhusholdning, og da var det mulig å bytte til seg varer med andre. Ikke sant? Det kan vi ikke nå. Jeg tenker hvis det plutselig ble naturalhusholdning nå. Hvordan lager du dorull, for eksempel? Ingen som kan lage dorull. Jeg tror dorull er laget av... bark, never. Ja, men den tror du CC Cowboys klarer å utvinne dorull av bark og never. Vet du hva? Det tror jeg faktisk de kan. Tror du? Jeg tror at hvis du hadde sendt CC Cowboys ut i bunnen av et fjell, foten av et fjell, og så skulle de da leve av ting de kunne lage selv, jeg tror det hadde kommet jævlig til kort. Vi skal være helt forbannet ærlig med det. Det tror jeg faktisk jeg også. Ja. Men det er tid for radioresepsjonen som online-respalte, og vi har vel en... Ok. Heisan, heisan. Heisan. Og hjertelig velkommen til radioresepsjonens one-liner-spalte. Takk. Takk for det. Det er vanskelig, for den høres ikke ut som en kjenningsmelodi. Nei, det er det som er problemet, men det er jo nesten ikke en melodi engang. Nei, det er en melodi i bakgrunnen der. Ja, det er, ja. Men det er bare bakgrunnsmusikk. Ja. Det er en slags kontroversiell kjenningsmelodi. Hvorfor det? Det er fordi at det er ikke egentlig en kjenningsmelodi, så... Det er kjenningsbabbel. Ja, ting. Steinar er det en som heter her, og det er jo litt morsomt, for jeg heter jo Steinar jeg også. Og det er så koselig at folk som heter Steinar, jeg føler selvfølgelig et brorskap til de som heter Steinar, så det er hyggelig at de tør å komme ut med navnet sitt, selv om det ikke er verdens hippeste navn. Så har de skrevet en tekstmelding her i hvert fall, og en morsom one-liner, synes jeg, eller i hvert fall funnet på selv. Det er jo også en veldig bra ting. Da leser han Steinar. Da, vet du hva, jeg setter i gang, ja. Ja, det. To kristne epler gikk over en vei, så ble den ene overkjørt. Så sa den andre, kom igjen, eplemoses! Laget selv. Ja, kjempekult. Ja, den var ikke dum. Yes, står da i parentes. Det er en gammel klassiker som jeg gjerne vil ta, som jeg tror vi har tatt før, men det er så lenge siden at det er på tide å gjøre det igjen. Ja. Det er flaskesorterer Stian fra Bergen som har sendt den inn. Ja. Han skriver... Vet dere hvorfor misjonærstilling er det beste når man skal pule en sev? Ligge med da, bruker så stig ord. Ligge med. Ja, nei mener jeg. For da kan man kysse samtidig. Ah. Det er en kysse med en sev. Jeg tenker at sever har dårlig ånde. Ja, men de er sikkert, de kan jo kysse for det. Gjør de en tyggegummi først.
Ja, en ekstra, sånn mørkeblå ekstra, den, ja, den er veldig god. Det er sånn profesjonell tyggegummi. Ja, har du lyst til å ta en, du, ja, kjempelyst. Jeg har lyst til å ta en som kommer fra en som antageligvis er på samme alder som meg. Han kaller seg i hvert fall. Synes du skal ta den? Godt voksen mann kaller han seg. Skyt, kom igjen, skyt. Her kommer den. Jeg har hull i ryggen, men det er såpass langt ned at det driter jeg i. Men jeg synes du kan selge de på litt bedre måte. Okay. Husk at du nesten er, ja, du er nesten komiker, Bjørte, husk det. Ja, det var sant. Det er like før Elina Kranz ringer deg. Jeg har et hull i ryggen, men det er såpass langt ned at det driter jeg i. Det blir morsommere når du selger den ut sånn, altså. Ja, tusen takk. Jeg har også faktisk lyst til å ta en klassiker her, og jeg vet ikke om Flemming fra Hamar har funnet på den selv, eller det vet han ikke har, men den er såpass god at vi tar den allikevel. Okay. Kjære, gå og hør hva hunden fra Basker vil. Nå var du flinkere med den knappen, Tore. Ja, det beklager jeg. Ja. Nå er det sikkert noen som begynner å lure på om vi ikke får inn flere nye one-linere, så vi bare driver og leser opp sånne gode gamle her. Men det stemmer ikke, for jeg kan ta en jeg som er helt ny. Da ble du veldig... Det er Erik Andreasen, one-linerfabrikk i Vennesla, som har laget denne. Egen fabrikk, Agit? Ja, han egen fabrikk. Ja. Han skriver, «Hva gjorde den onde akkaren?» Han startet Black Metal Band. Det skal vel ikke være en vonde akkaren? Det er vel en onde, er det ikke det? Jeg sa onde. Du gjorde det. Jeg skjønte ikke den, jeg. Nei. Nei. Den var morsom i hvert fall. Og den er kanskje ekstra morsom når Bjørte ikke forstår den. Ikke sant. Kan jeg ta en? Er det ikke min tur egentlig? Eller? Jeg tror det er min tur. Det er Bjørte sin tur. Hvem er det som er programleder? Ja, du er jo også ansvarlig redaktør, så du kan bryte inn her og gjøre hva du vil, Steina. Ja, benytter jeg meg av den, den egenskapen. Okay. Mens det var apartheidstyret i Sør-Afrika, kom zebraen i gråsonen. Ja, det er ikke noe om den, da. Bjørte, vær så god. Kan ta en fra Steinar i Oslo. Oh, ja. Har du tatt den? Nei, ingen har tatt den fra Steinar i Oslo. Jo. Ok, hvilken da? Steinar fra Oslo har levert følgende one-liner. Hvorfor kan ikke jeg lugge hesten i mannen når Ludvig van Beethoven? Nei, og den var nesten intelligent. Den hadde ikke jeg funnet på selv. Den var Nei. For, den er smart. Nei, det var Steinar fra Oslo som fant den på. Nei, ikke sant? Ja. Hørte om den gravide dama som var så vegetarianer at ungen ble født grønnsak. Det er en sånn en one-liner som er morsom, men så er den også, den har en veldig trist undertone. Ja, og så er den, altså den er på en måte, den setter et kritisk søkelys på måte det helsefokuset som er i samfunnet om dagen. Er det helsefokus i samfunnet om dagen? Er det ikke helsefokus i samfunnet om dagen? Hva, det er kanskje det. Hva er så helsefokus her i samfunnet? Altså, Fedon Lindberg er ikke akkurat så veldig aktuell om dagen, men det er, man skal ikke spise så mye, man skal spise sunt og så videre, og trene og alt det grannet. Du har delvis rett, Steinar, for det er faktisk sykelønnsordningen som er i fokus ute i samfunnet i dag. Nei, det er det, alle er veggiser og alt der skal være så sunt og fint. Det er et fokus på det i samfunnet i dag, og det vet jeg. Skal vi ta en melodi, og så ta flere one-liners? Ja. Send inn til oss, 1987 kodord og resepsjon, og finn de på selv. Det er det gøyeste for oss, og for alle sammen. Vi skal høre Call the Size etter M.O.P. Radioresepsjon, mandag til fredag, klokka ett, på P3. Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liners-spalte. Takk for det. Ja da, det, he. Det er radioresepsjonen i one-liners-spaltet. Vi har fått inn veldig mange one-liners. Det er moro for oss og for dere som hører på. Og vi har fått inn også litt kritikk her. Flere som har påpekt at den hunden fra Baskerville vitsen av one-lineren, den er stjålet fra KLM. Sorry. Sorry. Beklager. Vi kan ikke vite alt. Nei, man kan ikke vite alt. Det er derfor det er så fint at vi har så oppmerksomme lyttere som setter fingeren på ting som er feil i programmet. Mm. Og jeg tar det på min kappe som ansvarlig redaktør for radioresepsjonen. Jeg har lyst til å ta en jeg begynner med en gang, jeg. Fra Semis. Ok, fra Semis, ja. Semis på e-post. Hei, det er telefon til deg. Det ringer en fra Notre Dame. Da. Okay. Så prøv igjen. Ja, prøv igjen. Hei, det er telefon til deg. Det ringer en fra Notre Dame. Jeg ringer fra Notre Dame, ikke sant? Ja, okay, ja, ja. Ikke. Jeg kan ta en egg, ja, som kommer fra Niklas, som bor på Bryne. Skal du Tel Aviv? Nei, Robi. Nei, ja, den er fin. Har du lyst til å ta en, Tore? Jeg kan ta en egg. Kjør på da vel, lillebror. Ja. To svensker sitter på stampuben i London og har gravøl over den norske kameraten de nylig mistet. Han var en trevelig pubkompis i Norrbagen, selv om han var litt konstig. Han hadde jo to rævhull. Nei, hur vet du det, svarer den andre svensken sjokkert. Jeg så jo ikke selv, men jeg hørte barkeeperen si en gang. Oh, there's the Norwegian with the two assholes.
Hvis, jeg tror Bjørte har lyst til å arrestere deg nå, Tore. Ja, det var en, det var ikke en one-liner. Nei, men det var jo en vits i hvert fall. Ja, men dette er ikke, ikke Radioresepsjonens vitsespalte, er det det? Nei, nei, det er, det er kanskje ikke vitsespalte. Jeg beklager det, men jeg håper i hvert fall folk fikk glede av den der ute i stuene sine. Ja, ja, det er det minste vi kan håpe på her. Nå. Jeg har lyst til å ta to på rappen, et par dyslektikervitser, okay. Som jo er ganske gøy, og jeg vet at dyslektikere har såpass stor selvironi. Hørt om dyslektikeren som ville overflyttes til Sjukeland Haukehus. Ja da. Rappen, rappen. Ja. Og så Torgeir fra Trondheim som skriver... Hørt om den dyslektiske metallrockeren som solgte sjel... Vet du hva? Du er jo dyslektisk. Det er vits i vitsen, dette stedet. Ja, vits. Ok. Ja. Du bakfull. Ja, ja, ja. Hørt om den dyslektiske metallrockeren som solgte sjela si til staten. Kjempebra. Jeg kan godt ta en vits som kommer fra et miljø som jeg kan godt. Er det one-liner eller vits? Det var one-liner. Du spytter den viktig. Ja, beklager, jeg sa feil. Ja. Den kommer fra Ralf. Så var det presten som måtte gå ut fordi det var så varmt i menighet. Heten. Heten. Så er det Knut da, som på e-post skriver en morsom, men den er litt grov da. Og den der går jo så utover et enkeltmenneske, men ja, ja, vi får kjøre på. Aylar har lansert en egen poplåt. Hun har skrevet den selv. Hun har skrevet da med sitt kjønnsorgan. Da, er det det hun har gjort da? Ja, akkurat. Jeg kan ta en som en jente som heter Katinka har sendt inn. Hun skriver... Hvorfor kan ikke jeg skyte Jonsen når Paul Bang Hansen? Det er fint. Jeg kan ta en slags one-liner som er mer vel en gåte. Du kan, men får du lov? Nei, jeg gjør ikke. Jo, da du får lov. Takk skal du ha, Steina. Hva gjorde snekkeren som ble låst inne på do? Vet ikke hva han gjorde, jeg. Han lista seg ut. Nei! Nei da! Det skal ikke være mulig! Han mistet seg ut. Ok, og her har vi fått inn som der Oscar, Tor Oscar, han sier at denne her må Steinar lese, fordi jeg har såpass god engelskuttale, og mange velger å skrive one-linerne sine på engelsk. Ok. I would rather drink a screwdriver than screw a drunk driver. Vi tar en engelsk til fra Oba, fra Sykkylven. Oba er... Et morsomt navn. Okay, my dog... Okay, jeg unnskyld, jeg må legge om til the cockney. My dog doesn't have a nose. Well, how does it smell? Awful! Ja, ja, jeg synes nesten uttalen overskygger hele poenget nesten. Så bra er det. Synes du at jeg er så flink til å snakke engelsk, ja. At det er morsommere? Nei, jeg sier ikke at det er morsommere. Nei, nei. Men det tar fokus vekk fra vitsen. Og det beklager jeg. Og det beklager jeg også. Ja. Du er ekstremt god på engelsk, men det der var ikke cockney. Nei, jeg tror ikke det er kokkene. Hva er kokkene egentlig? Jeg har aldri visst. Kokkene er et gammelt røverspråk, det er fra en som... Shut up! Det du snakket, Steinar, i sted på engelsk, det er det man mer kaller for posh-engelsk, fin-engelsk, altså de rike, de snakker... Ja, kokkene er noe helt annet. Det er på andre siden av byen igjen, det skjønner du. Ok. Ja. Snakk mer engelsk, Steinar. Kanskje jeg skal ta en one-liner? Ja. Kjell har skrevet denne one-lineren. Da jeg brakk hånda, lo foten. Nei, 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 nei. Det skal ikke være mulig. Det skal ikke være mulig. Nå er vi ironiske, synes jeg. Ja, men det må til. Ja, det må kanskje noen det. Ganger. Ja. For å klare å få frem latteren, så må man være litt ironisk. Og det synes jeg, det respekterer folk, det vet jeg. Du er ansvarlig redaktør. Hvis du synes vi skal være det, så... Ja, det er jeg. Har vi noen flere der? Det er mange, altså. Men det er så, man går seg litt vill i one-liner-jungel noen ganger. Ja, Jimmy Carr, da. Jeg tar her fra Jimmy Carr, ja. Den er ikke engelsk engang. Dama spurte om jeg hadde sex bak hennes rygg. Jeg svarte, hvem ellers skulle det vært? Nei! Jo, nei da! Nei! Den er fin. Har dere en til før vi går i en ny melodi, gutter? Ja. Da kjører vi på! Hvilket dyr, dette er fra André da. Hvilket dyr i junglen har mest kunnskap om mannlige barbedukker? Det vet jeg ikke. Du vet ikke det? Nei. Kenguru. Nei! Ja, den var god! Den likte jeg godt. Den har han finnet på selv, tror jeg. Det tror jeg han har. Ja. Vi må høre musikk også. Men først må vi avslutte one-liner-spalten. Må vi det, ja? Ja, det var jeg nødt til å gjøre, for tiden renner ut, vet du. Da lukker vi one-liner-sekken på denne måten. Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det. Tusen takk for alle one-liners. Ja, fint. Tusen takk for alle one-liners som dere har sendt inn i dag. Det blir mer one-liners neste fredag. Og vi kommer til å samle sammen alle disse her og gi ut en bok og tjene oss steinrike på det, tror jeg. Du hører på radio.
Radioresepsjonen på P3. Ja, det var vår gode venninne Mira Craigsen, det I radioresepsjonen. Jeg lenge siden har sett noen sånne lettkledde bilder av Mira nå I pressen. Ja, kanskje hun sliten. Tror du det? Kanskje hun utbrent. Det kan godt være, hun har vært ganske mye trøkk på henne I det siste. Det har vært mye trøkk, hun har hatt stemmeoperasjon, mye som har skjedd. Mm-hmm. Men vi vet å sette pris på henne her I radioresepsjonen. Det gjør vi. Hun kunne starte en egen podcast. Jeg ser at hun, hvis du går inn på iTunes, vet du, Tore? Ja, jeg vet det. Så ser du at radioresepsjonen ganske langt opp på den lista, ikke sant, på høyre siden der, på podcaster. Men over der igjen, så Tone Damli Åberge med sin videopodcast. Ja. Jeg merker at dette blir en slags reklame for Tone Damli Åberge. Mange synes hun en attraktiv ung kvinne. Mm. Det får så være det. Men podcasten hennes, ja, den fornyer seg ikke da. Men det gjør radioresepsjonen, så det kommer en ny podcast hver eneste dag. Hvordan kan man få tak I denne podcasten I radioresepsjonen? Så vidt jeg vet, så skal det ikke være vanskeligere enn å gå inn på internett. Mm. Så skriver du nrk.no/podcast, ja. Og så kommer du inn på nettsiden. Eller så kan du gå rett I iTunes og klikke deg inn på det her. Ja. Jeg synes det ganske vanskelig akkurat den der å gå inn på podcast-siden. Det har ikke helt skjønt det. Du må scrolle ned og så RSS-fil, jeg skjønner ingenting. Ja, nei, det har ikke helt skjønt. Men folk med litt mer vet enn oss, de klarer det. Bjørte? Kan jeg få spørre om noe? Det klart du kan. Her et åpent program der alle like mye verdt. Hvorfor har du tegnet hjerter I kjøreplanen din? Fordi jeg ikke, for det første ikke hadde noe annet å gjøre. Nei. Når vi hørte Mira Craig-sangen. Du kunne snakket med meg og Tore. Det kunne jeg gjort, men jeg valgte det bort denne gangen. Ja. Jeg snakker så mye med dere ellers. Ja. Før tegnet du jo ofte kjøttbein, men det har du sluttet med. Det fordi vi poengterte det her om dagen? Det begynte som et kjøttbein faktisk, det hjertet jeg tegnet. Men så tenkte jeg, å nei, nå blir det kommentert igjen at jeg tegner kjøttbein. Så jeg tegner heller et hjerte. Hjertet jo flott. Kanskje jeg forelsket. Ja, kanskje det du det. Kanskje det. Underbevisst, vet ikke. Skal vi gå I gang med sjokkmaskinen? Vi skal vel det. Vi fikk inn et forslag her fra Oba fra Sykkylven. Han skriver sjokkmaskin, sjokkmaskin. Steinar, hva må prøve det at den som får støyt får skyte de to andre? Ja. Og siden jeg ofte får støyt, så tenkte jeg at det var et godt forslag. Skal jeg først fortelle noe morsomt om Oba? Ja. Det at Oba sendte inn en one-liner tidligere I dag. Jeg vet det. Klarer du det? Vi hadde den også på. Det jo gøy for folk å vite hvis de ikke fikk med seg. Kjør på. Det er bra for deg, men det ikke bra for oss. Skyt meg først. Ikke skyt i skinka. Det kan være farlig for å gå gjennom huden din, den skjøre huden hans. Da får du jobbe med huden din. Vi må runde av sendingen, gutter. Tusen takk for oppmerksomhet. Jeg må også minne om at vi har en best-of-sending I morgen mellom 12 og 2. Da får du på en måte de beste innslagene fra denne uka. Vi runder av med YouTube. Dette New Year's Day. Ha det, gutter! Ha det, gutter! God helg! Radioresepsjonen.